Hei, alle sammen. Hvordan har dere det? Mitt navn er Thiago Arantes, og i dag skal jeg fortelle deg hele sannheten om Restillen. Så følg med til slutten av denne videoen, fordi jeg må gi deg en veldig viktig advarsel om Restillen. Så vær så snill å følge nøye med på hva jeg skal fortelle deg. Virkelig, folkens, Restillen er veldig vellykket på markedet og tiltrekker seg mange menneskers oppmerksomhet. På den offisielle hjemmesiden kan vi finne tester fra kunder som virkelig har hatt gode resultater med Restillen. På forskjellige sosiale nettverk kan du lese om Restillen og fordelene over hele internett. Og sannheten er at Restillen virkelig fungerer, og etter mye forskning har forskere identifisert at den har en naturlig formel med konsentrerte ingredienser som sweet orange peel-ekstrakt, ashwagandha root, kinesetea, saffron og melon juice concentrate, som gir en bemerkelsesverdig transformasjon, gir øyeblikkelig stressavlastning, reduserer tretthet og revitaliserer kropp og sinn. Så ja, du kan stole på dette produktet, og enda bedre, du kan også få gode resultater ved å ta behandlingen på alvor og ta Restillen hver dag. Den viktige advarselen jeg nevnte i begynnelsen av videoen er: vær veldig forsiktig med hvilket nettsted du kjøper Restillen fra, da det bare selges på det offisielle nettstedet. Så husk at det originale produktet, som virkelig vil gi deg resultater, bare selges på det offisielle nettstedet. For å hjelpe deg har jeg lagt igjen lenken til det offisielle nettstedet nedenfor, i beskrivelsen av denne videoen og i den første kommentaren som er vedlagt. Når du er ferdig med å se denne videoen, klikker du på lenken nedenfor og trekker dine egne konklusjoner, men først vil jeg gi deg en siste advarsel. Du må vite at hver kropp reagerer forskjellig på behandlingen. Jeg forteller deg dette slik at du kan starte behandlingen på høyre fot, med fokus og besluttsomhet, ved hjelp av det originale produktet. Ta behandlingen hver dag, ta to kapsler, en om morgenen og en om kvelden. Drikk rikelig med vann for å hydrere deg selv og gå en tur, eller gjør litt fysisk aktivitet for å fremskynde resultatene dine enda mer. Hvis du kan, start med å sette med 3 flasker Restillen. Dette anbefales slik at du følger den komplette og anbefalte behandlingen. Og et punkt som virkelig begeistret meg er det faktum at hvis produktet ikke fungerer, refunderer produsenten 100% av hele investeringen. Så du får full refusjon. Det er viktig å gjenta igjen at du må ta det hver dag, og så lenge du følger behandlingen seriøst, vil du kunne se de første resultatene allerede den første måneden. Og til slutt har Restillen ingen bivirkninger fordi det er 100% naturlig. Så det er det, og husk, du kan bare kjøpe det originale produktet på det offisielle nettstedet som jeg har lagt igjen her nede i beskrivelsen av denne videoen og i den første kommentaren som er løst for deg, ok? Gjør nå din del, gutter, gjør behandlingen ordentlig og ta den på alvor. Husk å huske på at resultatene dine vil være veldig forskjellige fra andres, fordi hver organisme fungerer på en annen måte. Jeg håper virkelig denne videoen har hjulpet deg. Kom tilbake her i kommentarene og fortell oss resultatene dine. Det var en glede å hjelpe deg. Bli hos Gud. Stor klem.